Men det betyr ikke at man nødvendigvis skal gå liksom helt bananas og introdusere 18-årsspill til en på 3 år, for eksempel. GTA så det aldersgrense 18 på, men da jo også tilfellet i CSGO. Det lett å si at alt fint hvis man lukker inn øynene og har på seg hørselsvern. Nett så fengselsbetjentene utenfor Epsteins rom. Men vi opptatt av det som sant. Og det som sant at når foreldre ikke nok involvert i det ungene driver med, spesielt når det gjelder den store og mystiske verden av internett, så øker sjansen for negative opplevelser og oppførsel betraktelig. Så hvordan vet ungene at noe feil, hvis de ikke vet at det feil? Og hvor mye burde foreldrene kontrollere teknologibruken til ungene? Må han overvåke gutterommet med sikkerhetskamera for å skjønne seg på gamingen hans og risikere å bli traumatisert for livet i prosessen? Og det noe rett svar på hva slags aldersgrense det burde være i spill? Hei, mitt navn Khalid Esat Assam. Jeg har jobbet i ganske mange år med digitalt foreldreskap. Veldig viktig at man snakker med barnet, og derfor vil man ofte anbefale at man engasjerer seg i spillinga. Det veldig mange som kanskje tolker det i en litt ekstrem retning, at det betyr at du skal henge opp på de, og du skal spille, og du skal heie på, og du skal kjøpe e-sport i trøyer og så videre. Det ikke nødvendigvis det som ligger i det. Det ligger i en forståelse for at dette her betyr mye for barnet mitt, og prøve å stille spørsmål og være litt engasjert i det. Ikke bare for å støtte, men også for å ha litt sånn input på hvordan barnet mitt egentlig har det. Så det enkleste nok på å snakke med dem, og hvis det helt umulig, så vil jeg nok anbefale å besøke ulike nettsider, sånn som Barnevakten, Medtilsyn og så videre, eller gå på type YouTube og prøve å finne, finnes det noen kanaler her som for eksempel snakker til foreldre? Kan du for eksempel søke på en populær spilltittel pluss parent eller forelder, så det kanskje, sannsynligvis det noen som lager den typen innhold som handler om å forklare foreldre hvordan de skal forholde seg til det her. Veldig viktig å være bevisst over aldersgrensene, men jeg vil aldri si at det nødvendigvis så viktig å følge de til punkt og prikke. Selv om jeg jobbet med det i mange år og har veldig mye innsikt i det her, til og med forsket på det, så det viktig å tenke på at aldersgrensene, det jo europeisk spillbransje som setter for folk i hele Europa. Men samtidig så har vi også Apple som har sine egne aldersgrenser, og dette jo da på Apple-duppedingser da. Og det litt vanskelig for foreldre å vite, ikke sant, hva betyr en 7, eller hva betyr en 8, eller 9, eller 12 og så videre. Og dette min erfaring, jeg har forsket på det og snakket med en del foreldre om dette gjennom årene, at mye av den krangling og konflikten som vi ser knyttet til aldersgrenser handler litt om at vi ikke helt vet, og det veldig vanskelig å vite. Jeg har brukt et liv på å finne ut hvordan ting henger sammen, og da lager vi vår egen fortelling her oppe. Det gjør vi alle om alt mulig rart, om hvordan ting henger sammen. Ikke sant? Kanskje det FN som lager disse aldersgrensene, eller kanskje det norske stat som gjør det. Og da møtes man på foreldremøter og ulike sammenhenger, og så har man veldig ulike forutsetninger for å godta eller akseptere de her aldersgrensene. Så det veldig viktig å være bevisst på at hvis man veldig uenig med noen, hvis man krangler mye med andre foreldre, så betyr det ikke nødvendigvis at man ser innholdet på en forskjellig måte. Det kan hende at man forstår aldersgrensene på en litt ulik måte. For vi har fått inn en story angående aldersgrense på spill. Da denne personen var 12-13 år, så hadde han fått GTA-spillet til Nintendo DS av mor hans. Og hun tenkte ikke over hva slags spill dette var. En dag hadde søsteren hans lånt DS-en og GTA-spillet, og spilt litt på det, før hun kom tilbake til middagsbordet, der alle satt. Du, jeg på markedet nå, og lurer på om det best å selge hasj eller kokain. GTA så det aldersgrense 18 på, men da jo også tilfellet i CSGO. Og CSGO mindre alvorlig enn GTA på alle mulige måter. Så har du WWE-spillene 2K20, som 16 års aldersgrense på. 20% av tilskuerne til WWE-showene under 16 år. Så hvordan finner man ut hva slags spill som greit for barn å spille? Counter-Strike, som et eksempel veldig mange tar opp, som har 18 års PG-aldersgrense, har jo denne 18-årsgrense mest fordi at det finnes noe som kalt gissel-maps, eller hostage-maps. Og i disse kan du i teorien skade uskyldig, gissel rett og slett. Men dagens spillere vil si at det veldig få som faktisk spiller disse kartene, så det i en måte et litt sånn snodig utslag ved at det innhold som nesten ingen spiller, som gir en 18-årsgrense, men så ville det egentlig kanskje fått en 16-årsgrense, for at ser du på voldsnivået, så vil spill med det type voldsinnholdet typisk for 16. Så det veldig vanskelig å helt forstå hva som ligger i det, men derfor det veldig viktig å være bevisst over det, klar over det, gå inn på nettsider, lese seg opp og snakke med andre foreldre, rett og slett.
Det absolutt enkleste typ å gå inn på pgi.info, som hjemmesida til PGI-systemet. De som setter anbefalingene på de fleste spill som vi møter på norske markedet. Der vil du søke opp spillet, så vil du få opp begrunnelse for hvorfor det fikk sånn og sånn aldersgrense. Samtidig så har du jo sånne sider som Barnevakten og diverse spillsider som skriver om innhold og kanskje gir en vurdering på innholdet. Så det jo en måte den mer sånn formelle do it at home-metoden, da. Men det jo selvfølgelig mulig å spørre. Alle har et søskenbarn eller en onkel eller noen som kan litt mer enn man kanskje kan selv, så snakk med de. Noen jo veldig opptatt av at nei, dette bare en anbefaling. Jeg som forelder har the final word I min vurdering, og kanskje hvis det en gamingforelder, så har de en erfaring med dette spillet, og de føler at jeg vet hva dette spillet inneholder. Mens foreldre som kanskje ikke har så mye erfaring, vil nok I større grad føle seg trygge på å følge denne aldersanbefalingen. Og det vil jeg jo også anbefale. Hvis man ikke vet så mye, så det det beste. Desto mer man kan, selvfølgelig, så kan man jo ta seg litt mer friheter, men det betyr ikke at man nødvendigvis skal gå liksom helt bananas og introdusere 18-årsspill til en på 3 år, for eksempel. Jeg kan faktisk fortelle en personlig historie. Jeg har merket med alderen at når jeg tenker tilbake I min egen barndom, jeg har 2 foreldre som aldri egentlig har engasjert seg I spill, aldri holdt på med spill. Men jeg husker veldig godt, jeg husker første gangen vi fikk en Nintendo, og det med den fulgte med spillet Ice Climbers, og det spilte min far og mor, litt fordi de var jo unge de også, og det var en teknisk fascinasjon. Og det minnet, det sitter veldig sterkt med meg. I tillegg så husker jeg også spillet Zelda Ocarina of Time, som betydde veldig mye for meg I litt sånn turbulent tid I mitt liv. Og jeg husker min mor, som aldri spilte, hun bare elsket å se på. Så hun kunne bare sette seg ned I sofaen og se på I flere timer, for det var noe med den atmosfæren I det spillet, og musikken og lydene, som gjorde at hun bare trivdes med det. Og jeg husker det at ofte så kunne jeg stoppe en økt da, for at hun gikk. Fordi at jeg ville at hun skulle sitte der og se på meg spille. Ikke sant? Så det veldig sånn klassisk sånn der mamma og pappa ser på meg. Men for meg så var det veldig sånn spesielt at det tok meg 20-30 år nesten før jeg skjønte hva slags psykologiske prosesser jeg egentlig gjennomgikk da, og hvilken sentral rolle det spillet hadde da, for å knytte et bånd til min mor, selv om det ikke var noen form for, altså hun hadde ikke vært på Medietilsynet sin hjemmeside og lest om råd og anbefalinger, men hun bare likte noe med det spillet, og likte bare å henge mens hun spilte, og det skapte et sånt bånd som nesten ubeskrivelig. Og ut fra det har jeg begynt å skjønne mer av verdien av spill med barna dine. Det handler ikke om at du skal være utrolig god og ha teknisk forståelse. Det handler om et bånd som setter seg I ryggmargen, rett og slett. Snakk med barnet. Et fenomen som begynner å bli glemt I dag, og derfor skal vi gå nærmere inn på dette. For flere og flere forskninger viser at man muligens stiller feil spørsmål, og spørsmål vi faktisk burde stille hvorfor gamer du, og hvorfor bruker du telefonen så mye? For en rød tråd vi ser I barn som gamer I overdrevne mengder, at de ofte ikke har det så bra på skolen, hjemme, I treningssammenheng eller I andre sosiale sammenheng. Og dette ser vi flere eksempler på, til og med her I landet. Bare for et eksempel, for en tenåring for noen år siden så handler det mellom liv og død. Det handler om å game eller ta sitt eget liv. Og mye av grunnen for hans gaming starter på grunn av dårlige opplevelser på skolen. Gamer barnet bare for å henge med vennene sine gjennom online-spillene, eller fordi de synes at selve spillet gøy å spille. Greit, flott, fantastisk, ingen problem. Men hvis barnet gamer for å rømme fra noe, da har vi et problem. Da det ekstra viktig å sette seg ned og faktisk snakke med barnet og vise respekt for synspunktene deres, så at vi kan faktisk finne ut hva roten for problemet Og det ekstra viktig da å ikke alltid vise motstand når de kommer og sier noe. Før vi ser på spilletid, så må vi finne ut grunnen for spillingen. I hovedsak så pleier ikke problemet å ligge I mengden, men grunnen for gamingen. Men vi må fortsatt ta opp diskusjonen om spilletid, og da kommer vi til å gjøre mer I episode 7. Men hva gjør du hvis du har prøvd å ha disse diskusjonene med ungene, men du kommer ingen vei, og det ender alltid opp I kranglinger? Konflikthåndtering kommer vi til å se nærmere på I neste episode, og da snakker vi om konflikthåndtering I gaming-sammenheng. Og da ses vi da.